Nikt nas nie mógł przewidzieć, że wzywając policję, wzywamy jakby sprawców jego śmierci. Det faktum at jeg sto der og opplevde at en person ble drept av politiet, det noe jeg aldri trodde jeg skulle måtte være med på og se på. Og jeg vet ikke hvor lenge det slo han. For meg så virket det som veldig lenge. Så jeg hører fortsatt denne lyden av batongen som slår ham på hendene. Jeg tror at den kvelden da de kom, så ble han veldig redd og agitert fordi han hadde den bakgrunnen han hadde. Og at den fortiden bidro til at dette forferdelige skjedde. This is the road Tomasz Wacko drove home the last day of his life, home to Mysen, a small town 1 hour by car from the capital of Norway. Tomasz Wacko, a political refugee from Poland, was strangled to death by a Norwegian policeman on duty in 2003. Wacko left a wife and three children. They have many questions to be answered. Jeg heter Alexander Wacko, og jeg datteren til Tomasz Wacko. Faren min, Tomasz Wacko, ble drept av en politimann under en pågripelse hjemme hos oss i Mysen. Og nå venter vi at saken skal komme opp i retten, som begynner 15. mars. Det jeg husker fra den natten, det var blant annet at jeg hadde ringt politiet på grunn av husbråk. For mamma ba meg om å ringe, og da ringte jeg. Da krykket jeg til córki, som var på górze, i svojem pokoju, og da zadzwoniła policja. Jeg vet nå liksom at mamma løp ut naboene, og det gjorde pappa. Chłopak, som vynajmował tam v tym domu naprzeciwko. Właśnie on bardzo dużo widział, on widział tą agresję policji ponad. Da lå jeg og leste i en bok sent på kvelden rundt midnattstider, den aktuelle kvelden, og plutselig så hørte jeg mye skriking og skråling på utsiden av soveromsvinduet mitt. Og plutselig etter en liten stund for meg så virket det som kanskje et knapt minutt, så begynte det å slå han med batongene på hånda. Og da husker jeg at pappa sa til dem, hvorfor slår dere meg, i veldig sånn, ja, veldig sånn liksom følelsesladet stemme når han sa det til dem. Og jeg vet ikke hvor lenge det slo han. For meg så virket det som veldig lenge. Så jeg hører fortsatt denne lyden av batongen som slår ham på hendene. De ba ham ta hendene opp av lomma, noe Tomasz ikke etterkom til å begynne med. Og så har jeg nok et øyeblikk sett en annen vei. For neste jeg hører da er at Tomasz sier, hvorfor slår du meg? Tomasz sa til politiet, jeg har opplevd gulagen og kommunismen i Polen, men jeg hadde aldri trodd at de skulle bli slått av politiet i et demokratisk land. Det virket som at de minne liksom, fra kommunisttiden i Polen kom tilbake. Og han sa at, liksom, at politiet i Polen slo ikke han på den måten og ikke noe uten noen grunn. Han var nok aggressiv i stemmen, men han var ikke aggressiv nødvendigvis i væremåten sin.
etter hvert så begynte hun damen å slå han i kneet under bak knærne ved å si, og så sa hun at han skulle legge seg ned, og den stemmen ja, til den damen husker jeg enda at hun skrik, legg deg ned. Han er, ligger i bakken med politiet over seg, rett utenfor stuevinduet mitt. Vi kastet, den bare kastet oss over som, ja, som dyr, og da etter det så kan du si at det nesten begynte som et basketak av hvor de liksom kjempet for å få håndjern på han. Men så han prøvde å komme seg unna håndjernet. Men så plutselig så begynner han å rope, dere drep meg, dere drep meg. Han gjør dette her sånn gjentatte ganger, og så blir det helt stille. Og da var plutselig så, jeg trodde pappa hadde sovnet, men han ble helt stille, han rørte seg ikke. Plutselig liksom ga opp uten å videre helt sånn momentant. Og jeg tenkte ikke noe mer over det, og tenkte kanskje han bare sovnet. Plutselig så ser jeg at det er ambulansepersonell til stede, og de driver med gjenopplevningsforsøk på Tomasz. No tak jest taki wyższy ten kępek trawy, to tak leżał tutaj, nogi miał właściwie prawie do tego końca tego trawnika. Tu go reanimowali. I CFOs pressemelding sies det at basert på forklaringer og rettsmedisinsk undersøkelse legger CFO til grunn at årsaken til Vatskos død var politimanns halsgrep med trykk mot høyre halvpulsåret. Et trykk som ble holdt så lenge at Vatsko døde, som en følge av surstoffmangelskade i hjernen. Politimannen var klar over at det forelå faremomentet, blant annet fare for kveling. Jeg tror det var nepotrzebne, at udało by nam się po prostu tutaj uspokoić go jakoś. Tym razie, że nie był aż tak bardzo agresywny. On się stał agresywny na widok policji. Ale z drugiej strony nikt nie jest, a nikt nie wie, co by było. Nikt nas nie mógł przewidzieć, że wzywając policję, wzywamy jakby sprawców jego śmierci. Oczekiwaliśmy pomocy. Czujemy się bardzo winni, właściwie, że poniekąd częściowo jesteśmy też sprawcami tego. Chociaż to głupie powiedzenie, ale ciąży to na mnie, na moich dzieciach. Na samym co do ja mama obrońmy. På jobben til pappa før jeg rydde, blant annet begynner å rydde kontoret hans, for det er veldig mye ting som står igjen. For meg så var det veldig rart å komme dit, hvor jeg vanligvis gikk for å møte pappa. I stedet for så ble jeg møtt med et tomt kontor, hvor alt låsen hadde ligget der når han var der sist selv. Så, men jeg forstår nå at dere skal rydde kontoret. Mm-hmm. Ja, det var litt hvertfall, ja. Ja. Jeg måtte bare på jobb snart. Ja. Så jeg gikk veldig med en rar følelse at jeg tråkket inn i hans privatliv. Selv om det meste parten av det var jo angående jobbsaker som var der. Jeg hadde aldri tenkt å se at noen skulle se rot han. Så. Ja, så er det mye søppel og mye gammelt han har samlet på gjennom året. Helt fra han. Tycker knappen nattes. Lite ekkelt å se. Så lite egentlig jeg visste om han, eller om jobben hans. Ikke så mye, jeg visste ikke at han gjør så mye som han gjør det for andre. Litt ja, tragisk å tenke over at han ikke får gjøre det med det han gjorde. Han har reist mange steder som jeg ville reise til, og det får jeg aldri snakke om han også, da han har hatt det der. Så bare... Både Archerskjøen. Tyloma tematami pracowa. Ta rodzina jak przyjedzie do Norwegii, dostali prawo pobytu. Alltid vært litt sånn stille.
og ikke skrevet så mye av det han gjorde. Så har vi ikke snakket så mye akkurat om det. Vi har snakket mest om hverdagslige ting. Og kanskje han hadde vonde minner, eller ja. Han ikke ville si det rett ut. Da kanskje han ville skåne oss for virkeligheten. Der. Kanskje. Det er litt vanskelig å si akkurat nå, for jeg får jo aldri spørt han om det heller. Så det. Žal, man har vel nevitt jo. Čas s celoma tématami pracovať. Min far døde, så får jeg egentlig vite en del mye om han som jeg ikke visste alt det han gjorde for andre personer. Og spesielt arbeidet jeg visste at, var at han jobbet med menneskerettigheter, men ikke noe sånn veldig detalj. Alexandra is visiting the Helsinki Committee, the human rights organization where her father worked. Her father's office adjoins that of Åge Storm Borchgrevink. The two worked together and became close friends. Jeg traff Tomek i slutten av 92. Han jobbet i Helsingforskomiteen. På den tiden så dreide det seg mye om valgobservasjoner, og vi dro flere steder, mye på Balkan, mye tidligere Sovjetunionen. Vi var i Ukraina, Russland, Estland, Makedonia, Albania. Mange land, og jeg tror i løpet av de 10 årene Tomek drev med dette, så man har satt en slags europarekord i valgobservasjoner. Jeg skrev en reisebeskrivelse, en reiseskildring som kom ut i år. Og en hovedperson der, det er Tomek. Jeg opplevde vel kanskje litt også at jeg måtte aksepteres litt først av Tomek. Jeg tror at utgangspunktet var at jeg var en dum nordmann som ikke skjønte noen ting. Og etter noen år så fikk jeg høre mer da. Så jeg synes det er litt sånn merkelig og kanskje litt trist det at dere skal lære ting fra den boken. Altså fra han involverte seg i motstandsarbeidet, eller altså opposisjonsarbeidet da, i Polen på slutten av 70-tallet. Så fortalte han jo mye altså, om på en måte da han var veldig ung og kanskje idealistisk og optimistisk trodde alt skulle gå veldig greit og at han og vennene hans var veldig mektige og kunne utfordre staten. Og så skjedde jo det som, altså det ble jo unntakstilstanden i Polen. Tomasz Wacko still had ink on his hands from illegal publications when martial law was introduced in Poland, December 13th, 1981. In one night, the production of the Solidarity leaflets became not only illegal, but also life-threatening. Niestety pod samą bramą Pawła Wagu razem z Andrzejem Pawlikiem, starszym kolegą Solidarności, zostali zatrzymani przez SBC, przez ZOMO. To było straszne przeżycie, bo pamiętam, że mąż do tej pory o tym właściwie przeżywał. To jednak dla niego jako młodego chłopaka to było straszne, bo po prostu zostali pobici. Jeden przystawił ubek, pistolet mu do skroni, mówi, to jest mów o pacierz, to jest ostatnia twoja chwila. I właściwie to była taka sytuacja, że wszyscy czuliśmy się niepewni, nie byliśmy właściwie pewni, czy prawo dalej działa, czy po prostu już jest bezprawie i co z ludźmi, którzy są zatrzymywani, SBC się może zrobić. Han ble arrestert dagen etter at unntakstilstanden ble erklært, og da levde de i en sånn celle, han og en del andre venner ham, i en sånn situasjon der de ikke visste om de skulle bare likvideres, eller om de skulle få lov til å leve. Jeg på dette måten studerer historie, snar oppgifter z nielegalnych wydawnictw, właśnie to, co się działo z Polakami, którzy byli wywożeni na Syberię, ci, którzy zginęli w Katyniu, bo on właściwie żył tą historią swoich przodków, jego wujek, który działał w Armii Krajowej, który uciekał przed zieloną granicę, właściwie też był na niego wydany wyrok śmierci, więc to też rodzinna tradycja właśnie, rodzina pochodziła z Grodna, próba
w ostatniej chwili właściwie uratowało ich poniekąd atak Niemców na Związek Radziecki, bo już byli wpakowani w pociąg i gotowi do wywiezienia na Syberię, więc wszystko naraz widocznie jakoś tak może się nałożyło, że na pewno wydaje mi się, że czuł ogromny strach, że to jest koniec z jego życiem. Og det sånt setter veldig, veldig sånn sterke, dype spor, og også når du flytter, når du flytter til et annet land, slik han gjorde, så det ingen i Norge som interessert i den typen historie, ikke sant? Du har egentlig ingen å dele det med. Du må begynne helt på nytt igjen. Og det forsøkte han jo å gjøre, da. Men jeg tror han hadde mye smerte i seg fra den tiden, og det ga seg forskjellige utslag, men også et av utslagene var nok åpenbart at han ble veldig, når han var veldig agitert, sånn som han opplagt var den kvelden der, ble veldig redd og ble veldig opphisset når politiet kom mot ham. Og at den fortiden bidro til at dette forferdelige skjedde. Det er jeg overbevist om. I taki strach, że w końcu może gdzieś tam wywiozą na tą Syberię i takie poczucie, żeby kogoś mieć może tylko dla siebie, taka jakaś może śmieszne słowo powiedziane moda, ale właśnie dużo z naszych przyjaciół nagle zaczęło wchodzić związki małżeńskie na terenie zakładów karnych czy tych internatów, jak żeśmy nazywali. Wtedy taki, on zawsze był taki szczupły. W Rzeszowie w więzieniu żeśmy brali ślub cywilny. Dwadzieścia jeden lat temu akurat. Dzisiaj jest dokładnie 5 wrzesień. A dzisiaj jest dokładnie różnica, bo było 5 września. 21 lat temu. 5 Tomasz Wacko was called to join the army, but he strongly refused to utter the oath of loyalty and brotherhood to the Soviet Union. Men i det polske militæret på den tiden, på 80-tallet, så var det sånn at han måtte avlegge en ed som både omfattet troskap til sosialistisk ideologi og bla bla bla, og i tillegg til at han sverget da vennskap med den røde armé og sovjetiske stat, som han selvsagt betraktet som okkupasjonsmakt, ikke sant? Så måtte han i retten, og dommeren sa da at siden Polen var et demokratisk land, så kunne han velge mellom å da si denne eden, eller gå i fengsel. For det må jo ha tatt litt mot å si nei, og ja, men vi visste jo sikkert konsekvensen av det der og da. Så for meg så er det vanskelig å forestille meg at han klarte å gjøre det, liksom. Andre gangen han ble tatt, så satt han lenger. Satt han jo nesten halvannet år, og da ble han også tatt vekk fra de politiske fangene, plassert blant vanlige kriminelle, og disse kriminelle hadde vel også fått beskjed om å plage ham mest mulig. Siedział wśród normalnych kryminalistów, gdzie musiał pokazać, że jest silny, gdzie widział, jak na jego oczach normalni kryminaliści gwałcą młodego chłopaka, gdzie po prostu też czuł się poniekąd zagrożony. Wiadomo, jak działa prawo kryminalne, a poza tym no, właśnie to, że wiedział, że jestem z tymi dziećmi sama, że chociaż mieliśmy dużo przyjaciół, którzy mi pomagali. Można powiedzieć, że nie byłam sama, ale dla niego to było duże obciążenie, że nie może być razem
z nami w tym czasie, zwłaszcza kiedy to ten syn jego dopiero się urodził. En ting jag husker från barndomen eller ett vagt minne är att jag var och besökte pappa medan han satt på ett fängsel. Och då husker jag husker att vi fick sitta i sån fyrkant och bo runt och så kom pappa igenom en dörr och alltså han måste gå förbi en skranke för han fick sitta samman oss. Du ska att var jag och mamma så höll mamma lillebror min som netta var född. Och då husker jag pappa kom i sån en annan uniform, jag husker inte vilken färg det var. Och så var han väldigt tynn. Jag husker när jag var liten så kom det som ofta politifolk hem till oss. Vi bodde hos bestemor. Då kom de hem till oss och så tog jag alltid och gömde lekarna mina för jag var så rädd för att de skulle ta dem. Men de lette efter bara sån illegala böcker som min pappa utgav på sån hemlagt tryckeri och sånt. Du blev väl närmast laget i fängelse på att se. Og sånne ting. Så jeg tror at i og med den andre fengselsdommen som han sonte, og det da han kom ut igjen og ikke fikk noe arbeid eller noe sånne ting, så følte han vel at det ble for vanskelig å være familiefar i en sånn situasjon, og at han ville vekk da. Så da dro han til den norske ambassaden da, og søkte seg til Norge og finne et ordentlig trygt og kjedelig land der han kunne ta det med ro. Sånn havnet det på misen. August 16th, 1996. Helena was born. Pappa blev jätteglad. Det var ju mamma, det såg ju den på dem att det var liksom. Det blev liksom nytt liv i dem och. Helena. Ale pamiętam właśnie, jak zdecydowaliśmy się na wyjazd do Norwegii już po czerwcowych wyborach. Mieliśmy wyjeżdżać. Właściwie niektórzy przyjaciele mówią, no bez sensu, to wiadomo, że ty jesteś tutaj potrzebny, będą zmiany, będzie demokracja w Polsce. Jakoś taki właśnie mówi, no tak, to znaczy, że jak już będzie demokracja, to ja tu nie jestem tu potrzebny, jadę tam, gdzie mogę coś pomóc. I dlatego ostatnio tak się bardzo zaangażował w sprawy Białorusi, łamania praw człowieka na Białorusi. Ja czuję, że on hadde en type historie, som du kan ikke behandle den, ikke sant? Du kan ikke ta et plaster på en sånn type historie, og så gror det, og så er du ferdig med det. Det er i deg, og det er med deg hele tiden. Når han hjalp disse menneskene, så hjalp han seg selv, helt åpenbart. Jeg tror det var en av hans måter å takle disse tingene på. Alexander is watching a two-year-old news recording. A father's fight for the rights of a Chechen family brought him to the headlines that day. God kveld. Sammen med sine tre små barn flykta hun fra krig og trakassering i Tjetjenia til Norge for 8 måneder siden. Men lykka var kort. Norske styresmakter kastet alle 4 ut av landet og rett i gresk fengsel. Og situasjonen for den vesle familien er dramatisk. Familien ble kastet ut av Norge og i tråd med Schengen-avtalen sendt til det landet som først var villig til å ta imot deg. Hun er kommet til Norge med gresk visa, men hun har aldri vært i Hellas. Det var bare den eneste visa som hun kunne få tak i for å reise ut fra Russland. Nå har Zarema og de tre ungene henne vært fengslet i 3 måneder uten å få noen begrunnelse. Det er hun!
Der inne. Hallo? Da. Все в порядке, все в порядке. Как у тебя? Я сенде en kvinne med tre barn rett i gresk fengsel. Det er uholdbart. Umenneskelig. Den sterkeste følelsen er vel savnet. At det er liksom at jeg ikke sitter her, at jeg ikke får snakket med henne og sånt. Men at jeg skulle ønske jeg kunne blitt kjent med henne mye bedre. During her father's funeral, Alexandra met people she only knew from television and newspapers. Among them, the respected Norwegian politician, Erik Solheim. He was one of those who carried her father's coffin. Under begravelsen var det mange mennesker som holdt tale om hvordan han hadde vært. De fortalte om en litt annen side, om pappa som jeg visste lite om. Alexandra is visiting Erik Solheim at the Ministry of Foreign Affairs. Nej, jag kommer titta. Jag vill veta lite mer om pappa som jag var han gjorde, vad han jobbat med. För jag vet mest om han som person som far. Du har jobbat en del som man och jag vet inte om du är mycket du har känt han privat eller det vet jag inte. När du reser och upplever ting ut och gå ut og ta en øl etterpå og sånt, ja. Så blir du kjempet for på en helt annen måte. Så jeg opplevde han først, så var han en veldig stor idealist. Okay. Med veldig høye idealer, krav til seg selv og til andre i den sammenhengen. Jeg mener hans en bakgrunn fra Polen, som du jo sikkert vet en hel del om, startet jo med at han ikke ville sverge eder til regimet og ville holde sin sti absolutt ren, mens i en tid hvor de aller fleste mennesker gjorde det, men fleste mennesker tenker som så, vi har familie, vi må gå videre, jeg har jobb, jeg har barn, jeg har familie, og da inngår man kompromisser, mens Tomek ville ikke inngå kompromisser. Og det er jo folk som han som står opp og ikke gjør det, som driver historien videre uten at noen hadde gjort det, så hadde undertrykkende regimen fått lov til å fortsette overalt. Han hadde brukt hele sitt liv på å kjempe mot politiet og militære i diktaturer, og så skulle da ende i en konfrontasjon med norsk politi, i et, hva vi tror, et demokrati. Det var det som var helt utenfor å fatte henne. Jeg vet ikke hvordan du kan fortelle mer om hvordan han var hjemme, men han hadde veldig evne til å komme i kontakt med folk, fleipe med dem på den, skal man si, litt tøffe, røffe, brutale måten som man for eksempel gjør i Russland. Det er liksom ikke sofistikerte engelske vitser, men en brutal form for humor. Ja, jeg så ikke så mye til den siden av han. Han hadde jo hele sin bakgrunn fra Polen, og så kom han til Mysen, som er et lite sted i Norge, ja. Og det er ikke noe veldig spesielt med Mysen. Nettopp derfor så blomstret han også opp når han kom til Hviterussland eller Tsjetsjenia, hvor folk daglig kjemper for noe som er mye større enn dem selv. Alexandra's visit to the ministry results in new discoveries. A video recording from her father's work in Chechnya and Russia. One could misinterpret this as a scene from a nice party over a glass of wine. But the reality is different. The woman we see is threatened for having written critically about the Russian war in Chechnya. Her life is in grave danger. The famous journalist Anna Politkovskaya is under house arrest in her apartment in Moscow. Vatsko and his colleagues discuss what can be done to help her. 2 years later, Politkovskaya is free to travel. She's visiting Oslo and participating in a conference about Chechnya.
It is here she meets Alexandra. Grunnen til at jeg her blant annet gjennom at jeg tilhører Amnesty Blinderen, i Russlandsgruppen der. Og på grunn av interesse for at jeg kan få lære noe mer om Tjetjenia og bakgrunnen for konflikten der. Ikke lille stille Norge, så blir det litt vanskelig å forstå det som foregår der nede, tror jeg. Her traff jeg blant annet den russiske forfatteren Anna Politkovskaya. У меня был очень тяжелый период в жизни, когда я была под домашним арестом в Москве. Никто к тебе не ходит, и вообще ты как изгой. Да? И вдруг среди этого полного молчания раздается звонок. Здравствуй, это Томаш, а я уже в Москве, я приехал тебя поддержать. Потом, когда бы я к нему не обращалась по поводу помощи семьям чеченцев, которым нужна экстренная помощь, всякий раз первый слушатель у меня был Томаш и помощник. Да? Я, когда я услышала, что он погиб, я первое подумала, кому, эгоистично, конечно, а к кому же я теперь буду обращаться? Да? И это так и есть. Я теперь не знаю, к кому обращаться, потому что есть люди более закрытые. Он был очень открытый, да? И к нему было просто обратиться. Я и обращалась. Ужасно. Ужасно, что это произошло. Я человек из Москвы, из России. У нас идеалистические представления, что такое полиция Запада. Да? Мы считаем, что это идеальное место, где уважают твои права. И Томаш мне много об этом говорил. Что вот, я живу там, где всего того, что есть у тебя, быть не может. Ну, наверное, мы ошибались. Все может быть там, где у человека есть большая власть над другим человеком. A new recording, this time produced by Polish TV. A profile of Tomasz Wacko. Kaseta prawie jest jedyna miejscem, gdzie mogę go obejrzeć na żywo. No, przecież żadnych kaset nie mamy z nim i z nami. Tylko zdjęcia. Ale co zdjęcia, to nie jest to samo. Szczególnie tak zapamiętałem wyjazdy do takich miejsc bardzo zapalnych jak Czeczenia, Albania czy Bośnia. Czy się bałem? No, były takie momenty, że nie tylko ja, ale moi koledzy, żeśmy się bali, no, ale bać się to jest normalna rzecz ludzka. No, najważniejsze jest chyba umieć opanować ten strach. No, pamiętam taką sytuację właśnie w Albanii, gdzie nam do lokalu wyborczego, w którym żeśmy obserwowali podliczanie głosów, ktoś rzucił granat. No, szczęśliwie nic się nam nie stało, ale no, było to takie w pewnym sensie zagrożenie życia. Na Łotwie parę lat temu zostałem pobity przez łotewską policję, prawda, i tak mnie pobili, że no, tak nawet ZOMO w stanie wojennym mi dobrze nie wlało. I było to, znaczy to zdarzyło się po prostu na ulicy. Ja szedłem, zobaczyłem, że policjanci biją człowieka i poszedłem do nich, zapytałem się, dlaczego go biją, no. I zostałem sam pobity. Jak powiedział pan oficer na komisariacie, to była twoja wina. Trzeba było iść drugą stroną. Jeg skal besøke Turba Ali Kaimov, som er tjetjensk politiker og var en god venn av pappa. Hei, Turbo! Hei! Velkommen! Hei! Hvordan går det? Det går bra. Takk. Du kan gjøre hvilken tid, насколько хочешь, en komnat blir tvoj. Takk. Ради твоего отца jeg er готов хоть на смерть идти. Takk. Своим появлением украшай этот дом. И Томака душа, наверное, сегодня смотрит и радуется. Спасибо. Никогда вашу семью я не забуду. Никогда. Почему? Потому что Томак, как для меня лично,
также для моей семьи и также для всей Чечни, которая сегодня нуждается в помощи, был братом, отцом, политиком, кем угодно. Он очень много сделал для того, чтобы многие чеченцы нашли здесь убежище в Норвегии. И поэтому забыть это мы никак не сможем. Александр, ты левой рукой ешь, да? Да. О, молодец. Фехтование было прекрасно. Да? Да. Нет. Это потом. Об этом человеке могу говорить очень многое. Я пишу книгу, скоро моя книга закончится. В этой книге у меня описано все про этого великого человека. Также Томас Вацко был неоднократно и в Ингушетии, в лагерях беженцев, где очень много сделал по защите прав человека в том регионе. Биологически он скончался, он умер, но психологически, морально он живет в сердцах всех чеченцев. Я думаю, живет он в сердцах всех албанцев. Я заказал портрет. У нас здесь есть прекрасный чеченский художник. И в скором времени этот портрет закончится, и на этой стене будет висеть портрет, написанный чеченским художником. Но закончится война, и тогда мы сделаем очень многое и у себя на родине. Думаю, сумеем назвать одну из главных улиц в Грозном именем Тома Ковацка. Также, я думаю, в проекте есть, что мы сумеем поставить и бюст Тома Ковацка как прекрасному правозащитнику. И будет очень много написано. Я выходил с большими проблемами чеченской диаспоры к Тома Кувацко, и не было ни одного случая, чтобы Тома Кувацко мне сказал: «Турпал, ты с чеченскими проблемами мне надоел». Ни одного случая. Я его поднимал за все эти 4 года, я его поднимал из постели, я ему звонил любое время. Когда депортировали чеченцу, я ему звонил в 1 ночи, 2 часа ночи. Хотя я прекрасно понимал, что Тома Кувацко каждое утро в 6 часов вставал и около 70-80 километров ехал на свою работу и должен был быть на работе 9-10 часов. Тем не менее, я его вставал прямо с постели, и никогда он мне не говорил, что «Турпал, ты мне надоел со своими чеченскими проблемами». Никогда такого ответа я от него не слышал. Я когда каждый раз извинялся перед ним, он говорит: «Турпал, ты что извиняешься? Не надо передо мной извиняться. У тебя большая проблема, а мы тут спим спокойно. У тебя там люди гибнут, а кто-то должен этим заниматься. Извиняться не надо, ты ничего не совершил, ты защищаешь свой народ». Вот с такими словами. Wydaje mi się, że często angażował się za bardzo w sprawy, żeby pomóc innym, i brakowało mu później może dosyć energii, siły, żeby być też tak dobrym człowiekiem dla nas, dla bliskich. Ale... On był bardzo obtat av frihet og selvbestemmelse på noe vis for så mange av de menneskene han hjalp, ikke sant? Altså, det dreide seg nettopp om det, om at de skulle ikke føle press og ikke skulle bli tvunget til å gjøre ting de ikke ville gjøre. Men han var jo
åpenbart litt autoritær hjemme, som jeg hører fra dere, og egentlig sånn han beskrev det selv også. Men jeg føler samtidig at fordi jeg var Tomeks venn, så er jeg også deres venn på et eller annet vis, og akkurat her jeg opplevde at han var ikke rettferdig alltid mot dere og sånne ting, og hvis det kan hjelpe dere på noe vis at jeg sier det, for jeg synes at selv om han var en flott person, han var en fantastisk person, og jeg elsker ham, så hadde han også de delene, og det gikk utover dere, og det synes jeg... Vi hadde jo de konfliktene der og da, så var det helt jævlig. Når det gikk over, så var det både sus og dus igjen, og da... I on tylko tutaj przyszedł, obudził mnie i ja mówię, wyjdź, nie budź mnie, nie budź Helenę. On otworzył, odsłonił firanki i ten otworzył drzwi na balkon. Nie wiem, po prostu nie wiem i już nigdy na to nie dostaniemy żadnej odpowiedzi, o co mu tak naprawdę chodziło. Czy jakieś zmęczenie, jakaś agresja, która się w nim kumulowała nagle. Po prostu przyszła chwila, że musiał ją jakoś wyładować na najbliższych, na mnie. Widziałam w jego oczach jakieś takie dziwne spojrzenie i zleciał syn i mówi jeszcze nie bij. Do daty mówi nie bij mamy i rzucił się na mnie. Jakiś tam czułam, że chwycił mnie, żeby... Krzyknęłam do córki, która była na górze. W swoim pokoju Ola, zadzwoń na policję. To z czym no, muszę ja i powiedzmy moje dzieci żyć, że właściwie nie znaleźliśmy męża i ojca z tej drugiej strony. Jako działacza, jako człowieka zaangażowanego. Ja думаю, что наши близкие не всегда знают, чем мы занимаемся. Да? Это потому, что мы сами им об этом не говорим, чтобы их уберечь. У меня та же ситуация в семье. Да? Я просто не говорю о многом, просто чтобы не беспокоить. Да? Я думаю, что это правильно. Потому что часто мы занимаемся такими вещами, что если бы наши близкие об этом узнали, они бы ужаснулись. Да? Ну, конечно, в этом есть большая несправедливость, что они об этом узнают только после нашей смерти. Ну, что делать? Мы сами выбрали свою судьбу, да? И Томаш тоже. Mama. Mama. Mm-hmm. Mama. Mm-hmm. Is it the best sister? Have we grown up? Pokaż. Da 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 da.